det er faktisk ekte veisalt. Det smaker skikkelig sånn så veisalt kan. Steinsalt. Så jeg er ikke i tvil om det at jeg, hvis jeg finner det rent, de har du i setjer da, så kan jeg nok rett og slett bruke det i matlagingen. Ta en morter og så knuse det sånn. Det, altså det vi kaller grovsalt, så gjerne legger du salta kjøtt eller salta fisk. Den her har sikkert kollidert med en bil. Men han har sikkert dødt temmelig smertefritt, tror jeg, for han har fått en smell. Ingen bilder med greier, i hvert fall. Han har tross alt ikke levd forgjeves, for disse fjørene her kan jeg bruke som... hvis jeg skulle binde noe øretflur eller noe, så kan jeg jo ha det til venger. Og da... grever jeg ned her. Men nå skal jeg opp i fjellet.